Kristin krøp inn igjen til Ramborg, og Lavrans gikk og la seg ned ved siden av den sovende hustru. Han lå og tenkte på at hvis flommen kom, stor og overbratt, da lå få gårder i Gudbrandsdalen så utsatt som Gjørundgård. Det skulle være en spådom om det, at en gang ville elven ta den. Det hadde vært en lang, snørik vinter i Gudbrandsdalen. Men da våren kom i 1789, ble været varmere enn noen kunne huske. I juli kom snøsmeltingen for fullt i fjellet, og et kraftig regnvær skyllet innover fjellene. Regnet, sammen med den kraftige snøsmeltingen, førte til at fjellbekkene ble til elver og vokste raskt utover sine bredder. Her i Rosten, den trange, bratte, ubebodde strekningen av Gudbrandsdalen og grensen mellom Sel og Dovre, gikk det et enormt jordras som demmet opp den flomstore Lågen. Elva sprengte seg fram og kom som et rasende hav ned mot Nordsel. Gjørundstad var trolig den rikeste gården i bygda. Flomvannet skylte med seg Gjørundstad, som med sine 26 bygninger brutalt ble revet bort, sammen med to andre storgårder. Så katastrofale var ødeleggelsene at mange trodde dommedag var kommet. Flommen i 1789 førte til at Gudbrandsdalslågen permanent endret leie. Vannmassene førte til enorme ødeleggelser, og de nådeløse naturkreftene forvandlet åkerlandskapet i dalbunnen til et sumpområde. Det var hit en ung forfatter ved navn Sigrid Undset skulle komme litt over 100 år senere. Sigrid Undset kom til Nordsel første gang som barn, og vendte tilbake en rekke ganger. Familien bodde på Laurgård, som var skysstasjon med gjestgiveri. Laurgårdseter ble hennes stamsted når hun dro til fjells i sin ungdom. Hun lærte å kjerne smør og melke kyr av de lokale budeiene. Her fant jeg inspirasjon. Jeg møtte budeiene på setrene på Høvringen som villig la ut om de hine og fortalte sagn og eventyr fra fordumstid. Ingenting var som å sette seg ned på setervollen med en bok i den ene hånden og en sigarett i den andre. Det måtte da være å ta sekken på ryggen og vandre langt innover viddene. Sjøen fisket jeg, men var redd for å ta livet av fisken. Her bodde jeg i en fiskebu. Med brystnålen risset jeg inn Sigrid Undset 1906 i en takbjelke. Oppholdene i fjellet satte dype spor i Undsets forfatterskap. Hun lot seg inspirere av den mektige naturen, de lokales fortellinger om det underjordiske og de stolte historiske tradisjonene. I bøkene om Kristin Lavransdatter foregår mye av handlingen nettopp her, i Nordsel og i områdene rundt. I 1920 kom romanen Kransen ut. I boken følger vi Kristin gjennom sin lykkelige barndom, til forlovelsen med Simon, som faren har valgt til henne, og til den stormende forelskelsen hun opplever gjennom møtene med Erlend. Bøkene om Kristin Lavransdatter regnes som en av de fineste kjærlighetshistoriene i norsk litteratur. Og i 1928 ble Undset belønnet med Nobelprisen i litteratur for hennes mektige skildringer av livet i middelalderen. I forbindelse med Liv Ullmanns filmatisering av Kransen på 1990-tallet, besluttet man å gjenreise en middelaldergård som skulle brukes som kulisse i filmen. Man benyttet autentiske byggeteknikker, og Gjørundgård ble til slutt en troverdig 1300-tallsgård bestående av både inntun og uttun. Dagens Gjørundgård
ligger like ved der den historiske gården Jørundstad sto. Hvert år så setter vi i Sel teaterlag opp Kristin Lavransdatter her på Jørundgard. Det er med stor stolthet og ydmykhet at vi er med å føre arven til Sigrid Undset videre. Verkene Kristin Lavransdatter er levende historier om mennesker som har levd i en fjern fortid. Vi tror at du kan lære noe om deg selv ved å lære noe om fortiden. Eller som Sigrid Undset selv har sagt, «Ti sed og skikk forandres meget. Alt som tiderne lider og menneskenes tro forandres, og de tenker annerledes om mange ting. Men menneskenes hjerter forandres alldeles intet i alle dager.» Kristin Lavransdatter er en vakker og sart kjærlighetshistorie om dypt mellommenneskelige forhold. Det er savn, lengsel og lidenskap satt opp mot religion, tradisjoner og familiebånd. Vil du bli kjent med og oppleve stedet og menneskene som inspirerte Sigrid Undset, så er du hjertelig velkommen hit til Jørundgard og til Kristin Lavransdatters rike.